luck to you. Thank you. We'll be watching the concert. All right. See you there then. Yes. Okay. Bye-bye. Diana Ross i Drammenshall. Det blir en spesiell konsert i kveld. For første gang etter at hun gifte seg med nordmannen Arne Næss, møter hun et norsk publikum som artist. Her kjente og ukjente publikummere, blant dem hennes nye familie med professor Arne Næss, Åreby utenfor, og hennes svigermor, Kikki Næss, allerede på plass inne i hallen. Det 7 år siden hun sist holdt konsert i Norge.